Må du faen meg komme deg opp? Vi er klar! Men bare guttungen, jo. Han ser jo jævla veik ut, da. Anken er ikke en plass for svakhet. Jeg kan mal. Sulitjelma er Nordens største koppergruve. Men den rikdommen er ikke fordelt rettferdig. Direktøren selv bor i varme, vakre hus, mens dere er stua sammen i brakker. Hva vi behøver er en person som rapporterer direkte til meg om tilstandet til gruven. Det er for lite. Hvem faen tror du at du er? Du skal faen meg være jævlig glad for at du i det hele tatt har en jobb. Hei! Fakta. Vi har ökat produktionen med 30%. Vi är skapet satan! Vi kan ikke finne oss i dette lenger. Vi må bli hørt. Ingen jobber hardere enn dere. Ingen løfter tyngre enn dere. Og ingen sitter igjen med mindre enn dere! Ah!